inn en gjest til. Det sånn at i aften så har vi rett og slett besøk av Morten Harket. Ganske stas. Det så stas at det hjelper. Ja, han altså en superstjerne som har levd med å ha i et pophysteri helt uten like gjennom ganske mange år. Men så Morten Harket også en fembarnsfar, trivelig fyr i 50-åra som bor i et svært hus ute på Hurum og koser seg med sine hobbies og sitt speltbrød. Jeg temmelig sikker på at han spiser speltbrød. Ja. Og så lager han også musikk, og akkurat nå så har han da laget et nytt soloalbum. Og det veldig hyggelig å si Morten Harket. Velkommen! Hei, Morten. Velkommen hit. Se på 2 ganger. Ja, doble kyss og i det hele tatt. Ja, men vi kan stoppe der foreløpig. Ja da, vi får la det være med det så langt. Du, vi snakker om hulebolig. Ja, jeg hører det. Jeg lurte jo på om det var noen hulemann der også, men det fikk jeg jo svar på før jeg kom inn. Ja, det har vært en hulemann som har inspirert. Jeg synes ikke det så ut som en hule, jeg synes det bare så ut som et overheng. Det en hule der? Jeg vet ikke hva definisjonen av en håle men kanskje overheng. Altså det jo på en måte en liten stein der og en liten stein der og en enorm gedigen stein oppe på toppen. Men altså været for eksempel, altså, du kan jo ha sidelengs regn for eksempel. Det kan jo være uheldig. Det liksom... Den dalen jeg bor i, den ligger til sånn at det blåser aldri inn, det blåser bare forbi, så det kan ligge sidelangs regn utenfor, men det regner nesten ikke der heller. Så et godt ekteskap, det. Hæ? Ja. Hadde du egnet deg som huleboer? Jeg har vært huleboer altså, i tidligere hva skal vi si, manifesteringer, antagelig. Vi kom jo derfra. Ja. Og det som jeg synes mest interessant egentlig med deg, det at du stiller spørsmål med ting, ikke sant? Det jo det som ditt fortrinn, da. Og det jo det som har ført deg dit, da. Blant annet, da, selv om du kanskje en hulemann også som har dratt deg dit, men driver du og sover ute? Altså, du har en liten datter nå, sånn 5 pluss, morsom alder. Tar du med henne på telttur? Det har vi ikke gjort, det har vi gjort veldig lite, altså. Men... Hun har faktisk spurt om det, så nå tråkker du på et ømt punkt. Se på Else, hun har jo blitt et rikere menneske av at hun fikk telte med far, ikke sant? Det jo veldig trist ut. Nei, det hørtes flott ut. Anbefales. Ja, men ja. Jeg har jo hatt en tendens til å trekke naturen inn, siden jeg var... Jeg har vært veldig nysgjerrig bare på hva som under ting, og hva som foregår. Hva som ligger bak ting. Sånn har jeg holdt på. Du har blant annet vært ekstremt opptatt av en plante som da du var ung og begynte med dette, var ganske spesiell og vanskelig å få tak i, nemlig orkideer. Ja. Hvorfor mener du at det en sånn høyrestående og spesielt interessant plante? Ja, det et faktum at det høyrestående, kan du si. Så det ikke bare noe jeg mener. Men orkideene representerer det en veldig stor plantefamilie på jorda. Det en av de yngste i naturens utvikling. Så den på en måte, man har liksom sagt at den befinner seg på naturens forsøkslaboratorium. Fordi vitenskapen har hatt veldig problemer med å... Det noe som heter nomenklatur, og det måten du fester en arts navn og sånn, og rydder opp i hele dette her, da. Slik at den arten tilhører dette. Det et stort tre som heter orkideer, så har du mange grener ut fra det. Men der har de vært veldig uenige om det finnes for eksempel 33 000 arter ville i naturen, eller om det bare 8, og at disse 8 så spesielle, at de ser så forskjellige ut, at de lurer oss til å tro at det forskjellige arter. Så det en veldig en fascinerende planteslekt. Så menneskeheten sliter rett og slett med å lage slektstre? Ikke menneskeheten tror jeg ikke sliter så mye med det. Det har ikke vært belastende for deg. Nei, jeg føler ikke at jeg primært har vært... Altså, det har ikke vært en byrde for meg. Men det en veldig interessant, veldig mangfoldig og spennende planteslekt som har mye rariteter der. Du sikker på at du ikke er homofil? Jeg ikke homofil. Akkurat det jeg dessverre sikker på. Dessverre for noen. Ja, men orkideer det veldig overraskende at Morten Harket så opptatt av orkideer. Ja, synes du det? Jeg vil si det. Men det jo... Ja, jeg jo Morten Harket for så vidt. Ja, du Morten Harket, jeg tror det. Jeg synes ikke det vært. Nei, for meg det helt naturlig. Det den samme lidenskapen som jeg har hatt med musikk, og som jeg har i det hele tatt for ting som fascinerer meg.
Som for eksempel mekanismer i livet i det hele tatt. Altså, hva er det som driver deg, for eksempel? Og det at du stiller de spørsmålene du gjør, det er superviktig, altså. Det er kjempeviktig. For at du har valgt å bo i hule nå, det er jo ikke noen løsning. Det kan fort bli folksomt bak supermarkedene, hvis alle begynner å gjøre det, selvfølgelig. Så det fungerer ikke, men det fungerer for deg akkurat nå. Så det at du stiller spørsmålstegn med hvorfor vi gjør de tingene vi gjør, og hvorfor vi gjør det på den måten vi gjør, det er veldig viktig, og det bør vi som samfunn være mye bedre på. Så, Men du, jeg vil litt tilbake til de orkideene. Fordi at jeg har lest om folk på altså, britiske overklassemennesker som fikk orkidelirium. Altså de fikk en slags galskap og jaktet på orkidesorter. Engelskmenn får delirium, i Amerika så får de bare feber. Orchid fever. Orchid fever, ja. Har du hatt orchid fever? Har du vært liksom, ute i regnskogen? Hvis du spør folk rundt meg, så kan de nok kanskje si det. Men jeg har aldri følt meg febril, men jeg har vært excited. Altså, jeg har vært veldig opprømt mange ganger i forhold til hva jeg oppdager. For du har vært i jungelen og hentet noen arter? Ja. Det også. For Tøyen, faktisk, for Botanisk hage en gang. På oppdrag for Tøyen Botanisk hage? Nei, ikke på oppdrag. Jeg ga meg selv det oppdraget på deres vegne, kan du si. Men jeg snakket med dem. Du utpekte deg selv? Ja, jeg kom inn bare og sa at hvorfor gjør vi det ikke på denne måten? Altså, og det er fordi jeg visste jeg skulle til Amazonas, og så skulle jeg over Inca Trail, eller Inca Stien, over Cusco, og ned til Machu Picchu. Og det er en 4000 meter høy fjellrygg der, som er bevokst med veldig mye spennende saker. Så sa du, mens jeg likevel er på tur, så kan jeg ta med litt hjem til dere? Til det jeg visste, det var at langs Inca Trail, som er typisk for orkideer, så finnes det visse typer orkideer som vokser for eksempel da bare der. Men der har du også en lokalbefolkning som gjør sitt for å leve og overleve, og de har som tradisjon å samle inn nettopp en spesiell orkidé som heter Masdevallia veitiana. Det er julaften for dem. De skal ha den til jul. Og etter hvert så er det ikke flere igjen i den åssiden der. Så kom du og tok den? Så jeg tok dem rett før jul, så var jeg jo... Nei, men det jeg gjorde, det jeg foreslo for dem, var at jeg samlet noen forskjellige arter, av forskjellige, det er andre typer også, på en sånn reise, men da under forutsetning av at de ble tatt imot av et universitet i Oslo, så hadde jeg den ryggdekningen jeg trengte herfra. Så må du få det også lokalt, der du eventuelt går ut og henter noe. Og de må også forholde seg til myndighetene de er underlagt. Så du drev ikke med florakriminalitet, det er det du sier? Jo, det er debatable, for å si det sånn. Han har gjort noe kriminelt for å redde en orkideart. Det synes jeg var litt heltemodig. Men det er ikke det litt nydelig? Jo, det var det. Visste du dette, Morten Harket? Nei. Nei. Aldri nevnt det for noen. Men nå har du tilstått. Men du drev med dette da du var ganske ung, altså allerede på gutterommet? Fascinasjonen var jo når jeg var i begynnelsen av tenårene og gjennom tenårene. Det var mye insekter da. Det var først der det begynte, og så ble det orkideer samtidig med at jeg har holdt Men du hadde et drivhus på rommet ditt, på en eller annen måte? Ja, det hadde jeg. Beskriv det barnerommet ditt. Vi skulle hatt min bror her, for han bodde der. Men han var fotballfrelst, så veggene var fulle av fotballbilder fra Stokes på 70-tallet. På hans side? Stoke, hva heter Stoke City eller Stoke, det husker jeg ikke nå. Men nei, ikke bare på hans side. Jeg synes det spredde seg veldig, da. Men du hadde orkidé? Ja, jeg bygde et såkalt orkidarium, kan man si, der, som var med vannfall og forskjellige sånne ting. Men det som jeg tror grep mest inn i hans tilværelse, det var lyssettingen. For jeg hadde en vanvittig kraftig lystavle i taket, som skrudde seg på et ønskelig tidspunkt for plantene. Kan du si. Så han reiste seg sånn 5 om morgenen ut av senga. Helt i sjokk, cirka hver morgen. Så... Jeg trodde alle de som hadde sånn lys hadde dyrket hasj, men det var orkideer. Det var ikke plass til hasj der, altså. Men hadde du litt... Hasj vokser de trenger jord, orkideer bruker ikke jord, sånn grovt sagt. Det er ikke helt riktig i alle sammenhenger, men jevnt over. Så det betyr at du kunne fått til en hasjplante hvis du ville, alt det på seg? Altså... Jeg kan få til mye rart hvis jeg vil.
det var jo en periode du var litt profilert som miljøtalsmann, ikke sant? Jeg husker at du hadde sånn aksjon hvor du kjørte sammen med Fredrik Hauge fra Bellona, hvor dere kjørte elbil ulovlig gjennom bomringen og sånn. Du var litt sånn talsperson. Det dreiv gjennom reguleringen av elbiler, det. Ja, men hva har skjedd siden? For du har jo gått Siden litt har Tesla kommet. Ja, men du har gått ut litt av første rekka. Sånn, altså, du er ikke en offentlig, sånn synlig miljøtalsperson. Nei, det er fordi at jeg synes det blir fesjå av mye av det der. Så det er for mye av det som bare foregår i media, hvis media er interessert i farta. Mens den reelle miljøkampen, den dovner hen hele tiden egentlig. Og så sparkes den opp i mediene, men det tjener først og fremst media, og ikke selve saken som regel. Det er problemet. Men jeg tenker at det som Ida gjør, det er en sånn påminnelse. Tenker jeg når jeg hører hvordan du lever. Det minner meg på at jeg må jammen skjerpe meg litt. Fordi, skjønner du hva jeg mener? Hun er jo en... Jeg skjønner det veldig godt. Hun er jo altså vi bør jo vise frem sånn som henne, synes du ikke det? Ja, og det gjør vi. Absolutt. For det er litt derfor du gjør det. Du vil vise oss noe med det du gjør? Det er derfor jeg har sagt ja til å komme hit i dag, i alle fall. Det er ikke fordi jeg har lyst til å komme på TV. Det er fordi jeg har lyst til at folk skal tenke at jeg ble født i denne verden. Det gir meg ikke rett til å ødelegge den. Det gir meg rett til å leve her. Og så er det noen andre som skal bli født der senere. Og da må de ha noe å leve av deg også. Ikke bare asfalt, og ikke bare ingenting, holdt på det. Jeg mener at når vi har fått lov til å leve her, så må vi ta vare på det. Eller i alle fall ikke ødelegge det, da, om vi ikke skal ta vare på noe. I all enkelhet så er det en gang slik at vi er fullstendig avhengig av naturen og naturens artsrikdom. Vi er helt avhengig av det. Vi, menneskene, er helt avhengig av det. Naturen er overhodet ikke avhengig av oss. Du skjønner det, Harket, at du har jo en folketaler inni deg. Sånn at du burde jo legge ut på en eller annen turné. Skjønner dere hva jeg mener? Drar i morgen. Ja. Du har lidenskap for orkideer og tanker om miljøvern, men vi må snakke om musikken, tross alt, Morten Harket. Hvor stor del av livet ditt er musikken? Er det sånn at det er en evig vedvarende ting som du alltid går og tenker litt på? At du skal skape ny musikk, at det må komme mer? Det er noe jeg har tilgang på, egentlig, bare, og som gir meg mye. Det er en stor utfordring. Det kan sette meg i en tilstand som er i en rustilstand, kan du si, som er fantastisk. Er det sånn det å oppdage ny musikk. Ja. Har du det ubehagelig hvis du ikke har laget musikk på en stund? Nei, det er mange andre former for kreativ virksomhet som også gir det samme. Jeg kan sitte og spikke på dem. Så det trenger ikke å være musikk. Det gjør ikke det. Og det er klart at det er den siden av musikken jeg slåss med, for den opptar såpass mye av min tid, og tar den tiden vekk fra andre ting som jeg kunne vært like interessert i å drive med. Men jeg er samtidig selvfølgelig i all enkelhet takknemlig også for den anledningen. Det er flott å kunne drive med det. Vi er litt glad for at ikke du bare driver med orkideer og spikker, men at det også blir musikk. Du har ikke sett hva jeg spikker, da? Nei, og du skal selvfølgelig synge for oss i kveld, men det blir litt senere, mot slutten av denne kvelden. Så langt vil jeg da si veldig mange tusen takk for at du kom. Takk for praten. Tusen takk også til deg, Else, og til deg, Ida. Takk skal dere ha. Og nå er det altså sånn at vi endelig skal gjøre det klart for Morten Harket, som er her med band og en låt fra sitt rykende ferske album. Og denne låta heter Do You Remember Me? Vær så god. Me, I am a different breed. I came to set you free. You got the best of me. I am the pain you feel. You almost made me real. I
brought you to your knees. Do you remember me? I walked 1,000 miles, and here I am. Show me a world that I can understand. Like a common man, you are the one that can save me from the sand. I am the air you breathe, I am your symphony, I'm all you let me be. What do you want from me? I walked 1,000 miles, and here I am. Show me a world that I can understand. Like a common man, you are the one that can save me from the sand. And here I am. Show me a world that I can understand. Like a common man, you are the one that can save me from the sand. Tusen takk til Morten Harket og band, og til kveldens gjester, og til alle dere som har vært publikum i studio i kveld. Tusen takk for følget, og på gjensyn!